Framtida generationer ändrar på. Vi når snart en tipping point som vi kan inte gå tillbaka. We have developed a very special bond. I want to thank Chairman Kim. Spent a lot of time together today, very intensive time. Hi, velkommen hjem. Jo, takk, takk. Ja. Ikke stikk av da. Enn jo. Hektisk har det vært, men det har vært en uke med på seminar. Takk, da tar vi godt imot Per Sandberg og Berit Fletnes. Vær så god. Dere har nærmest henrettet denne kvinnen, og det har NRK stått i spissen for. Statskanalen vår har vært verst i forhold til det. Og TV 2 nummer 2. Jeg er ekte, Per er ekte, og kjærligheten er ekte. For alternativ B er det avgitt 98 stemmer. For alternativ A er det avgitt 90 stemmer. Til de av dere som er skuffet, og da må jeg også ta meg selv med i det. Jeg trekker meg fra min stilling som Stortingets direktør. Herlig! Se ut som at jeg har gjort det før. Dette går jo som fyrt. How many of you? 13. Brilliant. We are coming. It's okay. Many people are coming. Han har fått ut de fire første, men nå har han gått tom for oksygen og må få inn mer luftflaske før han kan fortsette operasjonen. Ja, vi er litt forskjellige. Hun er trønder og jeg er østlending. Sånn er det. Jeg kaller det søskenkrangel. Det er ikke slik at folk skal bli fratatt myndigheten over sitt eget liv på denne måten. Nei, nå har jeg noe hørt det selv, så da kan vi jo tro på det da. Vi prøvde å bremse hele tiden slik at det skulle holde, unngå oi, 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 at man fikk denne krisen. Oi, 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 ja da. Vi har mesteparten av denne sendingen til Sofie. Dette er årets mest omtalte video. Tidligere AP-nestleder Trond Giske som danser tett med henne på bar i Oslo. Det førte til en enorm debatt om MeToo, politisk maktkamp, tillit og manglende dømmekraft. Det eksploderte offentlig da VG publiserte en nyhetsartikkel på kvelden 21. februar, der det omtalte videoen. I artiklen ble Sofie sitert på at det ble litt mye. Ikke før nå har hun stått frem i media. Nå ønsker 27 år gamle Sofie å fortelle om hvordan hun opplevde kvelden på Bar Vulkan, og hva som egentlig skjedde. Sofie tar et knallhardt oppgjør med hvordan hun ble behandlet av VG.